Amnesia Machine for Pigs, det oppfølgeren til Amnesia The Dark Descent, som ble utgitt I 2010 av Frictional Games. Igjen har Frictional prøvd å gjenskape skrekken fra The Dark Descent, men denne gangen heller som utgiver enn utvikler. Utviklerne denne gangen de britiske The Chinese Room. The Chinese Room har tidligere utviklet spillet Dear Esther, som ble noe omstritt fordi det fikk kritikk for å være mer som en billedbok enn et spill. I Machine for Pigs tar du rollen som Oswald Mendes, en styrtrik industrialist og slakter. Du våkner alene I sengen din. Det nyttårsaften I London I året 1899. Snart blir du oppringt av en mystisk stemme som forteller deg at barna dine I forferdelig fare, og du må gå dypt under bakken og inn I den titulære maskinen for å redde sønnene dine. Selve spillet et survival horror puzzle-spill. I spillet må man løse diverse gåter for å progressere videre, samtidig som man blir jaktet på av monstre. I The Dark Descent fungerte denne kombinasjonen eksepsjonelt bra, og var med på å gjøre spillet så populært som det den dag I dag. Spørsmålet om The Chinese Room har greid å gjenskape dette like godt som forløperen. Momentene I spillet som regel delt opp I puslespill, monster, story, jenta. Frictional har vært veldig gode på å røre sammen disse elementene, ikke bare I The Dark Descent, men også I spillserien MS fra 2007 og 2008, kalt Penumbra. Det at The Chinese Room ikke har fått til dette like bra, gjør at The Machine for Pigs sliter med å leve opp til den standarden storebroren sin satt for 3 år siden. Det klare likhetstrekk mellom Dear Esther og Machine for Pigs. Hvorvidt dette en negativ ting, det får være opp til spilleren selv. Visuelt sett Machine for Pigs mer på rett kjør. Utviklerne har klart å skape en klar industriell estetikk som funker veldig bra, både over bakken og spesielt under bakken, inni selve maskinen. 1800-tallet var en tid av stor industriell revolusjon og teknologisk framgang, og dette står spillet parallelt med. Med enorme rør, piper, tannhjul og dampskyer. Grafikken ikke så imponerende at den burde skrytes av, men den heller ikke så dårlig at den ikke gjør jobben sin. Kombinasjonen av den visuelle profilen, utmerket bruk av lyder og musikk og flott stemmeskuespill, gjør at The Machine for Pigs skaper en skummel stemning på et nivå som mange andre spill gjerne drømmer om. Altså endelig noe The Chinese Room har greid å gjenskape like bra som The Dark Descent. Selve handlingen der Machine for Pigs endelig står ved siden av og til og med overgår storebroren The Dark Descent. The Dark Descent var en god fortelling om en mann med en mørk byrde som søker hjelp hos en han ikke burde. Og Machine for Pigs derimot en fantastisk fortelling om en mann som drevet gal av et fremtidssyn, og som dermed tyr til ekstreme handlinger. Historien kan være ujevn og forvirrende til tider, men I sin helhet der spillet skinner mest. Nok en gang det I likhet med Dear Esther, men denne gangen det særdeles positivt. Man kan argumentere for at Machine for Pigs mer en interaktiv bok enn et spill, ettersom det offret horror gameplay og gåter for heller å fortelle en sabla bra fortelling. Amnesia og Machine for Pigs ikke et bra amnesiaspill. Det faktisk et veldig, veldig dårlig amnesiaspill. Det har kastet ut mye av det som gjorde forløperen sin bra, nemlig det intenst skremmende gameplayet og de hodeknakende gåtene. Og Machine for Pigs derimot et utrolig bra spill. Det den gjør, det gjør den utrolig bra. Problemene oppstår når folk sammenligner spillet med The Dark Descent. Ikke at dette en urettferdig sammenligning å gjøre ettersom det en oppfølger, men det en som må ta som en klype salt ettersom det ikke samme utviklerne som styrestolen denne gangen. Hvis du ønsker deg Amnesia 2, må du dessverre nøye deg med Custom Stories eller den korte utvidelsen Amnesia Justine, også utviklet av Frictional Games. Men hvis du ønsker deg et spill som klarer å fortelle en fantastisk historie, samtidig som det skremmer vannet av deg, Machine for Pigs å anbefale. Jeg gir Amnesia Machine for Pigs 7 ut av 10.